Hei, Rockefeller. Så jævlig fett kan du gjøre oss. Hei! Kai-Kid fra Kampen. Rydde sammenhengig for øvrig. Den neste låta her. Og et Car Raiders, vi en familie, og vi har veldig mange familiemedlemmer i salen her i dag. Velkommen skal dere være alle sammen. Et av familiemedlemmene runder 35 klokka 12 i kveld. Ruby, uten sammenligning, den til deg.